tenker du om kampen mot Førde, Leif Helge? Det blir en forferdelig tøff kamp. Jeg tror det blir tøft når man har tapt en fotballkamp i år eller noe sånt, og de skårer masse mål. Jeg vet at de er god offensivt. De er god fysikk i laget. De spiller på gress, det er ikke vi vant til. Så der i seg selv er mye utfordringer. Så det blir en forferdelig tøff oppgave, men jeg håper at vi klarer liksom å løfte oss litt. Vi har liksom ikke hatt den godfølelsen den siste tida i kampene våre heller, men vi har manglet en del spillere og så videre, så jeg får håpe at det setter seg inn mot den kampen. Men vi får prøve. For oss har vi klart målsettingen vår i år. Da. Vi har vunnet serien, og vi får spille kvalik, og det var det som var målsettingen. Vi har en mål om å rykke opp innen neste år. Så vi har like mye erfaring, det å få erfaring av å spille kvalik, det vet jeg før du har litt fra før. Så vi er nok en god underdog, men vi skal i hvert fall prøve å gjøre vårt beste, selv om jeg tror det kan bli veldig, veldig tøft. Det har vært mye snakk om disse to S-ene til Førde, han spissen Tenden og han midtbane Spurkeland. Ja, det er klart. Vi må være smarte. Tenden er vanskelig. Altså, han er fyrtårn på nesten 2 meter. Han er god med ballen også, så er det liksom ikke bare at han er en header. Så det blir tøft for oss å ta ut han og matche han i lufta. Så det kommer sikkert til å bli veldig mye rundt den etterpå, og vi må bare gjøre vårt best for å plukke opp det som er rundt, og så får han nesten få lov til å gå opp, for vi skal i hvert fall prøve. Vi har laget en strategi nå på en mann som skal prøve å ta ut det også, så hvis de da også klarer med den markeringen, eller ikke markeringen, men den jobben som Muren skal gjøre på Spurkeland, så ja, vi får håpe vi klarer å ta dem ut. Vi skal være litt tøffe, vi skal være litt kyniske i det vi gjør. Mats for seg. Det tror jeg blir en veldig tøff match. Vi har sett dem på video et par ganger, og det er et meget bra tredjevisjonslag. Vi ser på oss selv som underdogs i den matchen der i hvert fall. Det de viste i den kampen vi har sett, det er veldig, veldig bra. Så vi gruer oss litt i den matchen der borte. Noen spillere dere har lagt merke til? Ja, han spissen hans, han er jo en svær jævel, og han har jo bøtta inn med målet i år. Så han må vi passe på. Ellers så har vi en midtbanespiller, Spurkeland tror jeg han heter. Han så ut som var en bra spiller med godt driv og god med ball. Hvordan skal dere få stoppa disse spillerne du nevner? Vi har en ganske god plan på hvordan vi skal få stoppa han Spurkeland i hvert fall. Det tror jeg treneren har tenkt en god del på, så der er det en ganske god plan. Spissen får vi bare ta som det kommer. Kamp i kampen, det blir mellom deg og han Spurkeland. Hvordan ser du på det? Jeg har hørt litt og sett litt på video og hørt at han er en spiller som liker å kose mye ball. Han kommer ikke til å stå et sekund alene med den ballen. Han kommer til å feies ned hver eneste gang, og han kommer aldri til å gå forbi meg. Han skal vist være veldig rask. Tar vi den ikke på farta, så får vi takle den før. Om jeg klepper den en gang, og han ikke kommer seg opp, og jeg får gult kort, så er det helt greit. Da bare roer jeg meg ned, så det ikke kommer noe flere. Rødt blir garantert ikke.